Takk, president. Det var litt overraskende å høre, ikke minst en representant fra Arbeiderpartiet, si at vannkraften ikke fantes i Norge før rundt 1880. Hvis hele arbeiderbevegelsen er basert på at vi brukte vannkraften, blant annet her i byen, med Norges flittigste elv, som gjorde at det også ble en stor tilstrømning til byen, og vi fikk arbeiderboliger, vi fikk dårlige kår. Men hele industrialismen i Norge, den er faktisk kommet til før elektrisitetens oppfinnelse. Og det er elektrisitet jeg skal snakke litt om, fordi, president, jeg skjønner jo at man ikke alltid stemmer for gode forslag fra politiske konkurrenter. Og jeg trodde at det var et utslag av det, når Arbeiderpartiet eller ingen av regjeringspartiene kunne stemme for forslag 28, som Høyre, Venstre, Kristelig Folkeparti og De Grønne står bak, nemlig at havvind på norsk sokkel skal utvikles med forbindelse til og i samarbeid med landene rundt Nordsjøen, der hybridkabler innrettes slik at de bidrar til økt kraftflyt i Norge og lavere priser til norsk forbruker, industri og næringsliv. Sitat slutt. Og igjen, i den beste forståelse av politiske konkurrenter, så trodde jeg ikke det lå noe mer i dette. Men så leser man Dagens Næringsliv for i går, og ser at det nettopp er et forslag som Arbeiderpartiet må ha forholdt seg bevisst til, for de ønsker jo ikke dette samarbeidet. De har hatt pressekonferanser hvor de har forhåndsproklamert historiske satsinger, men de har altså da ikke gjort dette under henvisning til at det er like store og kanskje mer betydningsfulle satsinger som nå skjer i regi av Belgia, Nederland, Tyskland og Danmark, og EU-kommisjonen som var i Esbjerg og undertegnet en felleserklæring, som vil bety utbyggingen av 150 gigawatt. Og da er det vi også kommer inn på denne voldsomme velviljen til å bruke penger på havvind, som det er i denne sal, da er det også viktig at vi ikke bruker flere milliarder nødvendig, at vi ikke foretar unyttige dobbeltinvesteringer, at vi orienterer oss om hverandres planer og integrerer disse i beste samforstand. Og det er særlig synd fordi, nå hadde vi akkurat, president, en delegasjon fra Nordisk Råd på galleriet her. Noe av det som har vært kjernen i det nordiske samarbeidet har jo nettopp vært et integrert kraftmarked, kraftutveksling, siden 1960-årene. Og hvor vi har utelukkende historiske og positive erfaringer. Og det er dette samarbeidet regjeringen aktivt i strid med sitt råd fra sitt eget embedsverk, hvor de sier at Norge kan komme bakpå, at vi altså bevisst har valgt fra. Så det må en ny regjering ordne opp i senere.